Kåre. Det er nå ser det store ting på TV-en. Bare følg med. Nå steik i helvete. Hvordan fikk du til det der? Kan du si for noe? Ja, følg dere med, Kara. Det er nå ser det store ting på TV-en. Bare følg med. Jævn og steik i helvete. Hvordan fikk du til det der? Kan du si for noe? Er det ikke mønster igjen? Men går i helvete? Jævn, jeg tror vi må fare på stripa og fortelle det her. Jeg hører ikke å si. Jeg sier at jeg tror vi må fære på stripa og fortelle det her.